Jeg heter Kristianna Mortensdøtter og er yrkes- og lestrarvedleier i Vedlæringarstående som helder til og høytas vi i eit og mitt bunn i havn. Hva gjør vi i Vedlæringarstående og hva kan komme i Vedlæringarstående? I Vedlæringarstående vet vi løyvelinga vedlæring som mest er stått om at alle mennesker eier har erkong til vedlæring alt løyve. Men kan standa vi i skiftestøvende og løyve noen til å skulle teke avkjør om utbyggving, arbeid eller løsleis som held. Og det kan være sehr godt at tåse vi en røntan og utbyggende vedlægere om ivamal og spurninger. To utbyggninger og arbeidsmarsnader brøyter støvått og kan mengen tidsja sehr flykter. Vi vedlægerstående vedlæger vidt om utbyggninger mulighet hjemme i førjen og ute i hjemme. Eisende vedlæger vidt om førre mulighet er innan yrkes utbyggninger og om arbeidsmarsnader. Hva kan så komme i vedlægerstående for vedlæging? Det kan jo alle. Ung som gammel, vi og uten utbyggning, og til å kjøpes å få vedlæring og vedlæringarstående. Tusen du kan skal og skal slække støv og tid hva du skal gjøre etter lov min navn, og mulighetene er nekker. Og det kan være ringt å velge. Skal du føre malskola, lære nytt mål, eller bedre om du er malforelegger? Er du største ønske kan skal lære til snikker eller bilmekaniker? Eller kan skal lese list eller bok mens du er i London? Eller er du handverskere og ønske å lære Anna og mer innan ditt øke? Kan skal ønske du en av nytt av byen, og brøyta styrs eller løslega som held, og fram ivergjere okkurst anna enn du herlig gjørst. Eller er du utlendinger og flott eller flott til fyrjer, og ikke kjenner så vel til fyrers vieskifte, kanskje ikke veit om du en utbygging vil godkjent til fyrjen, eller hvordan du finner styr ut til nødja landet. Alt dette er store og tøtninger mykje spurninger som kunne få store avverskan av ditt liv. Og tøy har du kanskje tørv å ta seg ved en vedleie innan dette øtje, og har en endelig avgjørende. Du er alltid velkommen til Vedlæringarstående, for inn på vår hjemmeside, vegleiten.fo, og hikk når du er åpen, eller ring av 200-920, eller skriv oss en teltepost av vegleiten.kurla.ovs.fo og by om en av tøy.